Det siste skjedde, så gikk Per Kristian inn og sa nei, det fungerte helt utmerkt, jeg trykte på knappen. Men, nei, shit, jeg. Vi er jo her. Ok. Og så omgjorde jeg den fintid. Hvorfor det? Jo, for nå skal jeg rutinere den ID-en. For når jeg skal fortelle at det er brukt, så vil jeg ha en unik ID. Jeg vil ikke søke på noen tidspunkt eller noen bilnummer og sånne ting. Jeg kunne søke på bilnummer og tidspunkt. Jeg kunne det. Så har jeg ikke spart med den ID-en, men jeg tenkte det kan være greit å ha en helt sikker identifikator. Og da skulle denne her plutselig returnere to ting, og så var vi litt skeptisk på det der nulltid i sted. Så nå gjorde den om til en boolean, returnerer true om alt i orden, false eller, og returnerer en tid 2 og en tid en ID. Ok, vi går inn i den. By val. Sett 1 og tid 1, det er inngående parameter. Tid 2 og ID er utgående parameter. Og nå sorterte denne her reg1-fil annerledes. Derfor så begynte vi med denne her Tromsø-bilen. Så vi nå holder på med denne her ZE1. Tidspunktet er 1.11.2013, 04.00. Er det større enn dagen før? 23.59, jeg vil si ja, og det stemmer. T2 nå blir tidspunktet, 1.11.004 stemmer. ID-en er nummer 6, heter denne der passeringen her. Vi closer, og vi exiter function. Egentlig litt mer logisk enn det vi hadde for første gang. Nå skal vi regne tiden mellom 23.59 og 04, det er 5 minutter. I sekund deler på 3600. Tiden er 8 minutter, farten er 120 km i timen. Så vi klarte dette døgnovergangen. Hadde vi regnet med sånn sekunder siden et eller annet tidspunkt, så hadde vi sluppet alt det problemet her. Og selvfølgelig er farten for høy. Og nå forteller vi at denne her forekomst nummer 6 i reg 2 er brukt. Setter bruktlig tru, det betyr at neste gang vi går inn her, så er betingelsen for å finne noen for reg 2 at de ikke skal være brukt. Kjempebra. Han har fått fast overskridelse. Neste bil er VE1. Passerte klokken 15. Gå inn hit. Vi får et tidspunkt klokken 15.07, og det er større enn 15. Registrerer tidspunkt tilbake hit. Farten hans er 85 for høy. Registrerer. Så får vi en ny gjøk her. UR1. Passerte 14.02, og det var det vi skulle ha. Det var det siste tidspunktet av de to tidspunktene han passerte boks 1. Og han har passert boks 2 flere ganger over han. Men klokken 13 var en gang. Det gjelder ikke, for det er ikke større enn 14.02. Vi tar neste tidspunkt, 14.05. Det er større enn 14.02. Yes, vi returnerer den tiden der. Farten hans er 200 km i timen. Og han får selvfølgelig bot eller fengselsstraff alt ettersom. Ok. Ja, neste regnummer er også UR1. Den tiden klokken 14, det var den første tiden han passerte boks 1 på den tiden der. Vi har tatt den, og vi har tatt den. Den tiden der, finnes det noen tilsvarende tid? Jeg ser vi kan få et problem til her. Pokker ta altså. 13 gjelder ikke. 15.10 er større enn tid. Yes, den returnerer vi. Farten hans er 8,57 km i timen, så åpenbart det er en feilregistrering. Men får ikke noe bot for den uansett. Nå har vi fått en ny regnummer her, XX1, basert til klokken 12.
Nytt tidspunkt 12.07. Registrerer at den farten er for høy, og han får også en bot. Det er utrolig lønnsomt det her, vet du, det programmet her. Da er vi ferdig. 4 DAS-rapport til resultatfilen. Vi går på resultatfilen, og her ligger de 4 som skal få sine bøter. Men jeg tenkte på en svakhet med den oppgaven her, altså med løsningen da. Hva hvis... Her hadde vi i tilfelle at den er en passering her. Vi tok den siste. Og en passering her, og vi nullet den ut. Hva hvis han har mange passeringer her da? Vi tok den første og nullet ut den, men får han bot for den andre her? Så den er en brukt løsning. Så han, ser dere det? Hvis han passerer den flere ganger, så første målingen her, vi måler riktig fart her, men hvis han passerte den flere ganger, så får vi en ny måling her, og vi har nullet den ut, men ikke den. Det skal selvfølgelig litt til at han klarer å få fastbot en til, men fortsatt kan han få 2 fastbøter. Jeg kan gi eksempler her hvis vi legger inn. Mulig, jeg er litt skeptisk her, men skal vi se. Reg 1, det var han UA1, 14.14.02. Reg 2, UA1, 14.05. Hvis vi legger inn, endrer den tiden der, til 14.07, for eksempel. Jeg fikk bare én datapost nå da, det var noe. Åja, fordi at de er vel brukt, disse her er reg 2-ene, ja. Jeg må nullstille de også, men shit, vi kjører den. Ja. Som du kan se, så fikk han i bot for å kjøre 200 km. Fra 14.02 til 14.05, så fikk han en ny bot på 60 km der. Fordi han passerte 2 ganger. For vi, når vi bruker den første her, reg 2, 14.05, så sier vi at den er brukt. Men den står fortsatt ledig til neste omgang. Pokker ta. Ja, altså vi, problemet er at denne bruktløsningen holder ikke. Den har holdt veldig fint når vi hadde 2 passeringer her og 1 passering her. Så kanskje vi bare skal ta vekk bruktløsningen. Den fungerer ikke. Det er det vi kan gjøre da. Vi er frem og tilbake her, men det er sånn er det alt når vi programmerer. Design view. Vi kan ta vekk alt som heter brukt. Og da trenger ikke vi ID-en. Kjempe, det er det her egentlig lurere da. Sånn. For her, ellers måtte vi nullstilt brukt verk før vi startet da. Det var jo det jeg glemte også da, selvfølgelig, men... Vi tar vekk den, og så tar vi vekk alt som er brukt å gjøre, sånn. Hva skjer nå? Nå får han en høy med bøter, han der fyren. Vi kan jo også gå inn i reg 2, design view.
Hvis vi da fikk han altså stakkars UA1 fikk den boten der og den boten der for det samme til 14.05 14.02 til 14.05 14 til 14.05. Det du kan selvfølgelig gjøre er å plukke ut, sortere de her på fastgrenser og sånne ting, og så kan du rydde opp i fil. Sånn, hvis han har bøter, så er altså passeringer som er da innenfor samme tid, for eksempel. Så jeg tror vi bare lar det problemet ligge. Men det du kan gjøre, selvfølgelig, det er jo et fiktivt problem. For eksempel hvis du har manuell kontroll, så kunne du vise bøtene for UA1, og så sier den manuelle kontrollen, nei, du, denne her, den er en duplisering av den andre. For det skjer jo ikke ofte. Men det er også et problem vi har. Skal vi lage 100% program som alltid virker, da må vi ta hensyn til alle tilfeller. Også sommertid, vintertid, og folk roter rundt disse boksene. Eller så kan vi kjøre det frem til en manuell kontroll før det blir sendt ut. Det kan være lurt, for det er mange ting vi må ta hensyn til som ikke kan være rett her. Altså, sant? Det kan være feil på fotoboksen og andre ting. Det kan være at noen av disse detekteringene og registreringsnummer ikke er helt gode. Så jeg tror vi lar programmet ligge sånn. Vi er klar over at vi gir dupliserte bøter. Men den har jo passert, men altså, det er ikke sånn meningen skal være. Så jeg tror vi bare forlater det der. Hvis jeg skulle løse det hele automatisk, så måtte jeg gjort det sånn at jeg sa at hvis du har fått en bot med en passering klokken 14, mellom klokken 14 og 14.03, så fjerner vi alt som er passeringer mellom klokken litt før og litt etter. Så vi automatisk fjerner denne der 85 eller 120 kilometers fartsgrensen. Det er ikke mulig det, altså. Da gir vi oss med den. Er det noen spørsmål? Hvor begynte han å blinke inn denne her? Så kunsten er å tenke gjennom 1. Det enkle tilfellet, 2. Ta hensyn til andre tilfeller. Men vi godtar det her at en fyr får for mange bøter. Men det vil aldri skje, selvfølgelig. Og disse fastboksene er satt opp på steder. Det er ikke så lett å kjøre sik-sak, for eksempel. Men det kunne hende noen gjorde det for å lage problemer i systemet. Men jeg tipper at veikontoret, de gjør akkurat, de har et nøyaktig samme program som det her. Alle som har kjørt for fort, kommer opp på en liste, og så plukker de ut. Og da sjekker de med bilder og sånne ting at det er en god registrering av det her. De kjører ikke automatikk fra dette systemet og rett til bilisten. Det kommer ikke en postgiro automatisk, altså. For da slipper de å ta hensyn til alle disse unntakene. Og det er selvfølgelig det største unntaket er at denne fotoboksen ikke klarer å lese nummerne korrekt. Sånn. Si at han klarte bare å lese, det var litt dårlig vær, så han klarte bare å lese de to første sifferne. Så nummeret U er 12. Sånn. Ja, det kan du gå inn i bilregisteret, så kan du selvfølgelig sjekke at alle bilnummer du identifiserer seg ikke der. Men du kan risikere at en bil kjører her, så kommer det en annen bil, begge kjører med riktig fart, men så blir nummerne vekslet om på boks 2, slik at den ene får bot for å kjøre 300 km i timen, for de veksler om to biler. Og sånne ting må du nesten ta manuelt. Du kan kjøre 300 km i timen, det er mulig rent teknisk, men så tar de opp bildet og så sier de at det er et veldig uklart nummerskilt, og hvis vi ser etter, så er ikke det riktige nummerskilt på boks 2. Så det kan være en feil, altså. Altså at her kommer en bil, UE 1, 2, 3, 4, 5, og her foran han ligger UE 1, 2, 3, 4, 3. Og så blir det tretallet lest som et femtall, så han passerer den boksen der, og like etterpå passerer boksen den der, og så får han en fartsbot. Som er veldig høy. Og da kan den manuelle operatøren si, ja, det her skremmer kanskje ikke, så leser han, så ser han, det her er et femtall, eller det er i hvert fall utydelig, og så bare deliter han den boten. Så på mange måter kan du gjøre en del sånne ting.
Ja, skal vi se litt på øvingen? Ok, antall setninger. Ja, den er ganske grei, sant? Fordi at en setning er avsluttet med punktum. Så vi sier, vi kan en telle opp punktum. Men da får vi problemer med de her. Så det vil ikke være god setningstelling. I stedet for vil jeg si en setning må bestå av minst tre ord, for eksempel. Vi skal jo telle ord likevel. Så når vi kommer til punktum, så sier jeg, du, hvor mange ord var det siden siste punktum? Og hvis svaret er mindre enn tre, så ignorerer du setningen. Og den verdien her må vi ta på skjøn. Men da vil hei ikke være en setning, mens hei på deg vil være en setning. Så kan vi diskutere hva som er best, men vi må forsøke å få unngå at f.eks.s. er setninger. Yes. Antall o. Ok. Dette er et eksempel. Vi starter her, og så finner vi innstring skilletegn. Vi ser på hvert tegn, og så spør vi, eller hvor er neste skilletegn, spør vi. Kan vi gjøre det? I er lik innstring fra 1 først. Så har vi teksten. Nei, for vi kan ikke spørre en mer enn ett tegn. Da gjør vi omvendt. Vi går gjennom teksten her. For i lik 1 til lengde på tekst. Sånn som jeg sa i går. CH, tegnet vårt, er midd. Fra i teksten med lengde 1. Da har vi fått tegn i teksten. D-en. If innstring fra en skilletegn CH større enn 0, da vet vi at vi har kommet til et skilletegn. Da må vi huske ordstart. Lik 1. Og når vi finner her, så har vi et ord som ligger mellom fra ordstart til den posisjonen vi er i nå. Den er i, den er ordstart. Så den må vi sette først. Og så ser vi, består det ordet, hva er minste ordstørrelsen vi har? Vel, på norsk er å et ord. Og i et o, så minste ordstart er 1. Vi må spørre, er i større enn ordstart? I så fall, så er dette et o. Hva gjør vi så? Jo, vi setter ordstart, flytter den fra 1 til å peke på den. I pluss 1. Og så leter vi herfra, neste skilletegnet her, i. Da er dette et o.
kommer hit, dette et ord, og eksempel et ord, og så punktum. Da har vi talt 1, 2, 3, 4 ord. Det er 4 ord siden forrige punktum. Dette er en setning. Vi teller opp antall setninger med en. Så du går gjennom hele teksten, og så flytter du to pekere. Start på O og I. I går videre her til skilletegn, og når du finner skilletegn, da har du de to verdiene, og da ligger ordet mellom de. O starter der, går hit. Og så finnes det en kommando du kan bruke, for du kan risikere hvis det er mange blanke mellom O, at du teller blanke. Nei, du teller ikke blanke som O, for det at hvis det skulle stå dette, to blanke, tre blanke, så får du et ordstart her. Du får komme med i, komma hit. Det er et ord. Så går du videre her. Ordstart settes slik dit. I settes hit. Og i et skilletegn, da får du et ord på med lengde null. Ikke et ord. Så flytter du ordstart dit. Sjekker det her, men det er skilletegn det også. Fortsatt lengde null. Og så setter du ordstart der, så kommer I til hit, og da finner du et ord på lengde 2, som er et ord. Så flere kommer punktum blanke etter hverandre er no problem. Det blir ord med lengde 0, som vi ikke godtar. Så når du har kjørt gjennom den loopen der, så vet du hvor mange ord det er i setningene. Antall ord med flere enn 6 tegn, det er greit, for vi har ordlengden, det er jo avstand mellom I og ordstart. Gjennomsnittet, den er grei, vi vet hvor mange setninger vi har. Andel lange ord og lesbarhetindeks. No problem, det hele her. Alle ordene skal legges inn i en tabell i hurtiglaget R1. Denne skal sorteres på synkende frekvens og vises i et tekstvindu i filen. Ja. Legge inn et R1. For hvert ord du finner, legg det inn i R1. Men du må lage en funksjon som først leter etter ordet. For hvis ordet finnes, så skal frekvensen økes med en. Så ordet dette, for eksempel, la oss si at vi lager den tabellen her. Da. Og her ligger dette med frekvens 1. Og så kommer vi inn med dette på nytt igjen. Da må vi lete gjennom denne, finner dette der, øker den med 2. Hvis vi kommer inn med x, y, z, finner det ikke tabellen, da må vi ta en redeem og legge inn x, y, z her med 1. Det med sortering, kan vi vente med til neste uke, så jeg skal snakke litt om sortering på mandag. Så ideen her, vi setter inn ordene i tabellen, vi teller opp frekvensen, og så skal vi helt til slutt sorterer den på økende frekvens, altså den høyeste frekvensen skal komme først. Og da finnes det noen enkle måter å sortere på. Ellers så kan vi selvfølgelig smekke det inn i en tabell i Access, og så skrive sort, altså bruke sort-kommandoen, order by, men vi skal lage den order by selv i dette R1. Når dere går gjennom tekster som dere har sett før, så er det lett å rote med disse pekene. Som dere har sett, så gjør jeg det. Til og med jeg gjør det. Derfor så er det veldig lurt å kjøre debyggingsmodus. Så av og til lurer jeg på, er det i minus ordstart, så lengden på ordet er det i minus 1 minus ordstart. Glem det, sett, velg et eller annet som du tror er riktig, og si debyggingsmodus, og når jeg plukker ut ordet, så mister jeg siste bokstav, altså må jeg legge til 1 her, eller ikke trekke fra så mye. Så debyggingsmodus er helt super når du skal gå gjennom tekster. Så ha en enkel tekst, følg med, se hva som skjer med pekene, se om antall ord blir rett, ordlengd blir rett, du kapper ut ordet. Debyggingsmodus løser hele problemet. Greit, men da skulle vi av denne boksen her. Ja. Kan du vise